kilometer. Litt vann. Vi skal kjøre tilbake her, altså. Så du kjører der jeg liker å kjøre? Du kan oppleve det. Det er jo verdens lengste veitunnel. Dette? Verden. Dette? Ja. Denne? Ja. I hele verden. Var det denne, ja? Det visste jeg ikke. Hvis vi skal til Lillehammer, da må vi kjøre tilbake, altså til høyre. Det er veldig fremme, før vi svinger inn til tunnelen. Det skulle du sagt. Så skulle jeg se på film, fordi den var bygget. Men det er fortell meg. Outfit. 20 kilo igjen. Se. Her kan du stoppe og ta bil. Wow. Wow, speed. Vet du hvor mye det koster? Hva da? Denne tunnelen? Ja. Over 1 milliard. Ok.
Ikke million, milliard. Ok. 1000 millioner. Ok. Da er det milliard. Ok. Eighteen. Når er vi i halvparten igjen? Eller det er jo Nei. Seventeen. Vi er ikke i halvparten igjen. Sixteen. Fifteen. Fourteen. Fourteen. Thirteen. Nå er vi snart halvparten.
vid halva. Åh, så fint här. Eleven.
huset. Wow. Ska vi gjennom den ene etterpå? Ja. Da må vi ta noen piller. Da må du gjøre for barna sine. Da skal jeg gjøre det. Seks. Da må du gjøre for barna sine. Fire. Auland. Jeg sa jo at du ville skifte kommune inni til. Three. Two. Nei, en. Oh my god. Herregud, er dette bare 1 kilometer? Er dette 1 kilometer? Oh my god. Å, herregud. En kilometer, så lite.
Sånn sier du.